Mer realistisk enn en dokumentarfilm, mener tidligere rusavhengige om filmen Engelen. Og Pia duger som prest, mener publikum. Velkommen til Kulturnytt. I sin debut som spillefilmregissør skildrer Margaret Olin et rusmiljø. Filmen Engelen har blitt svært realistisk, det mener de som har levd som narkomane selv. Ingen ser barnet i Margaret Olins nye film Engelen. Det er dette myke barnet som tar inn hele verden, som ikke kan lukke seg for noe. Etter en oppvekst full av svik går det forferdelig galt. Hun har vært ruset siden hun var 13. Nå har 21-åringen vært nykter i en måned. Alt gikk veldig dårlig for meg. Jeg holdt på såpass lenge at til slutt hadde jeg ingen blodådre kvar. Og det gikk ikke å få i meg heroin, så at jeg hadde ingen annet valg enn å søke akutt hjelp. Michelle har sagt ja til å være med og se Margaret Olins nye film Engelen. Jeg tror det blir veldig svårt, og det blir veldig realitert til mitt liv, sikkert. Så det blir nok ikke så lett for meg å se det, men det skal bli veldig kul for det. Om det går bra med hovedpersonen spilt av Maria Bonnevie til slutt, får vi ikke vite. Hvordan er humøret ditt nå når du har sett den filmen? Opp og ned. Altså, jeg er utrolig glad for at jeg fikk se det, men jeg blir ledsen å se at folk har det så ondt. Men det er så utrolig mange onde historier her i verden, og det her er bare en av dem, men det var en utrolig fin film. Det er en filmatisert, autentisk virkelighet, og på den måten så klarer filmen å komme inn innenfor de fire vegger, innenfor det mest private sfæren, der hvor dokumentarfilmene ikke kan komme inn. Jeg synes at de som ser filmen skal tenke etterpå, er dette en person som trengte straff fra samfunnets side, eller er dette en person som trenger hjelp? Mamma kommer til å bli etter deg. Men jeg skal bare være hos noen en bitteliten stund. Så kommer jeg igjen til.